Jeg gidder ikke å fiske for han nå. Jeg tror ikke det er lagt. Jeg vet ikke, jeg har aldri fått kveit heller, men det var så hinsides tung og så langt ut. Er det kveit det her? Det er ikke med meg, sånn da. Pappa, er det kveit det her? Hvor djupt er det videre utover? Det er veldig bra. Det kan gjerne ha kveit, den sitter under vann. Se, fuck.